Ja, nå i valgkampen så synes jeg politikerne kan komme seg ut om morgenen og drive agitasjon, og det må de gjøre tidlig om morgenen før folk kommer på arbeid, mens de på vei til arbeid. Det arbeidsfolk begynner klokka 7:30, og da må de være opp om morgenen og få på seg skoene. Jeg tror at hvis at vanlige LO-medlemmer skal stemme, så må de tro at man kan utgjøre en forskjell. Politikerne må snakke på en måte som folk forstår, om saker som folk er opptatt av. For at vi skal gå på til stemmeurnene, så må de begynne å snakke arbeidsliv. For meg så er arbeidslivet det viktigste. Og når at det er fraværende, så blir jeg like vis på om hvilket parti jeg skal stemme på. LO-medlemmene må stemme for en ny politikk og for et nytt flertall. Det må de gjøre, for det er ikke nok å få gjennomslag for politikken vår. Vi må ha et flertall også for å få den gjennomført. Det viktigste det er å få en venstreside som er så sterk at Arbeiderpartiet ikke kan springe til høyre og få støtte der. Takk.